Det her kostet bare 31,50 eller noe, pluss pann. Og filmene kostet 59 sammen. Det var alt for sykt. Helt jævlig. Helt jævlig. Nå skal vi hjem i Bula og se på film. I Bula? Vi skal se på denne da, for vi skal ha sånn date. Nei! Trinefilm? Yeah! Yes! Ingenting bedre enn gutta samlet med en klinefilm. Hva er det du hiver og klinefilmer på gulvet? Hva faen er greia med å kjøre på fortauet hver gang du skal hjem? Hva er det kanten her er så...